Nå tenkte jeg å vise dere hvordan man kan lage 7 veganske middager på litt under en time og på studentbudsjett. Og dette her er ingrediensene. Kornbitene er vegetariske, men bytte ut med tofu, og så har du helt veganske middager. Så det første du kan gjøre er å koke risen etter anvisningen på pakken. Og etter det så kan du ta en form eller stekebrett og fylle den med aluminiumsfolie, men lage en liten kant. Så skrell søtpoteten og kutt den opp, putt den på bakpapiret, og putt den så inn i ovnen som du har forhåndsvarmet til 200. Så kutter du opp brokkoli, paprika og løk, og lar det stå en liten stund. I mellomtiden så lager du en marinade av dette her til bitene eller tofuen, som du putter da tofuen oppi etterpå og lar stå en stund. Når søtpoteten har stekt en stund, så kan du helle på olje, og så kan du krydre med hva du vil. Jeg har brukt salt og pepper. Kikertene heller jeg oppi den andre siden, og der har jeg krydret med vegansk kyllingkrydder og chili. Så setter du dette inn om til det er ferdig. Bitene eller tofuen steker du til den har stekeskorpet. Så har du egentlig alt klart, og da er det bare å begynne å dele det opp i matboksene. Og som du ser, så ser det utrolig godt ut, og ikke minst med alt forskjellige krydder, så smaker det veldig, veldig godt. Dette holder seg fint i matboksene. Og for å få litt større variasjon på middagene, så har jeg skrevet ned noen forslag til hvordan du kan gjøre det, pluss forslag til hvordan du kan legge til litt fett, fordi akkurat nå så mangler disse måltidene fett, men en fettkilde synes jeg er best å legge til akkurat rett før man skal spise det, for da smaker maten best.